Risør, hva med musikk på automaten? Mye klassisk musikk utviklet seg fra folkemusikk. Vi fant ut at vi hadde lyst til å prøve å lage en helhetstankegang rundt festivalen. Og vi hadde valgt ut klassisk musikk som på en eller annen måte er påvirket av folkemusikk. Som jeg ikke har spilt med før. Veldig flott stykke. Og på samme konsert skal jeg gjøre stykke med Norske Jentekor, som Markus Pøses stykke for jentekor og meg, da, der, som basert på Anne Franks dagboktekst. Da. Ja, onsdag i dag. På kvelden på Hødnebø så skal jeg gjøre et stykke som skrevet for Emilie Amper, nøkkelharpespiller, og meg selv, og to slagmikere. Som heter Grenseskogen, som slags sånn futuristisk folkemusikkstykke. Og etter det så har vi en jam. Så da alle som behersker instrument det minste, oppfordret til å komme og delta og spille en låt. Jeg håper det blir så uformelt som mulig, denne jammen. Ja.